heter for Erik Brekstad og pakkerisjef for Synnøve Finden i Alvdal, med hovedansvar for pakkeløsninger og IT- og merkeløsningene som finnes på anlegget. For oss så startet samarbeidet med Velkom i 97. Vi har primært brukt systemet da til merking av ferdig produkt på både riv, skiv og bitost. Og i tillegg så bruker vi det som et rent system for lagerføring, lagerkontroll og utekspedering. Online-kontroll har da på en måte bidratt veldig positivt i forhold til det med rask og effektiv lager- og logistikkføring og utekspedering. Og i tillegg i dag så bruker vi et system som heter Voice i samarbeid med Velkom. Sporing, merking. Vi bruker jo systemet fra start til slutt på anlegget, der vi fører inn alt fra mottak på melk til ferdig produkt ut til kunde. Så det gjør oss i stand til gjennom systemet å spore opp alt fra start til slutt. Vi er i stand til å finne sluttproduktet ut til kunde innen 3 timer som er kravet her i dag, og det klarer vi å spore langt innenfor det i forhold til BRC-sertifiseringen som vi kjører etter i dag. Litt i forhold til batch og sporing på fall. Vi kjører jo da etter stand 5, som da er den norske dagligvarestandarden på alle våre ferdigvarefaller. Og ofte så har vi samme utfordring som mange av våre både konkurrenter og likesinnede innen næringsmiddel, at vi kjører mange forskjellige batchnummer på samme SCC og fall. Vi bruker i dag scannerløsninger da, som registrerer alt inn på alle ferdigpakkelinjene. Det vil si at vi bruker online-kontroll som system og merker, eller registrerer via scannerløsninger alle de batchnumrene som kommer fra merkestasjonene som er levert av dem. Så det gjør at vi har full kontroll på hver enkelt SCC med innhold, som da er på en måte krav i henhold til norsk dagligvarestandard. Det fyller vi med at vi bruker det systemet her per i dag. Pallene som vi da sender fra oss ut fra anlegget, dem sender vi da kodeinformasjon elektronisk til mottaket på via EDI-melding. Thank you.